Akkurat det. Akkurat det. Tobias er i bygningen. Cashy Cash er i bygningen. Aman er i bygningen. Jules er i bygningen. Glem han der. Freaking Jonny bak kameran. Jonny er i bygningen. Han ble sur. Jeg gjorde meg vilje, for jeg vet hvor sensitiv du blir. Jonny, har du kommet noe? Jonny er i bygningen. Hvordan går det med Detektiv Dickless-serien din? Ja, bra. Jonny lager en tv-serie om en detektiv som ikke har penis. Som ikke har penis. Og det var det vi fikk vite, og det var cliffhanger. Er den ferdig? Er den ferdig? Det går bra. Manus er ferdig. Hva sa du, Sturen? Når blir det premiere? Hva er han skal finne? Han skal finne dikken sin. Trying to find his dick. Sensational. Når tror du den lanseres? Uff, jeg gleder meg. Har du filmet Dickless Detective-scenene med Jules? Jules kommer til å star main lead, Dickless Detective. Han bruker den ikke uansett, så jeg tenker, why the fuck not? Ikke sant? Siden han er virgin, han bruker den ikke. Jules, bare la oss get... Hva er barekanten din? Bare slutt å lyve. Jeg er virgin. Nei, hva har jeg ikke tatt med? Det er skikkelig guttestemning. Det er alltid guttestemning her. Vi har med oss. Vent. Først, okay. Før vi introduserer gjesten vår, skip something here. Så vil jeg bare gi en shoutout til Amir Shahin, som sendte meg melding på Insta. Han har sendt oss, han har kommet ut med sin første humorbok, som heter Faen ta hjernen min, som blant annet handler om hvordan det er å vokse opp som muslim i et vestlig land. Og han forteller det på en veldig morsom måte, så jeg gleder meg til å sjekke ut det, Amir. Shoutout til deg, han sendte oss et par eksemplarer. Les med bøker, folk. Thank you, my guy. Sjekk ut boka hans. Når vi snakker om bøker og biblioteker. Når vi snakker om bøker og biblioteker. Ja, Tobias, vi er noe god på segways. Vi har med en person som jeg går way, way back med. Velkommen til På ekte podcast, Nestren. Takk. Vi to går jo way, way back. Du er oppvokst på Haugenstua. Haugen. Det er misconception. Haugen. Men jeg har sluttet å si Haugen. Jeg sier Furuset eller Stovner eller Groruddalen. Haugen, oss fra... Ingen vet hvor Haugen er. Oss fra Furuset, vi behandler Haugen og Haugenstua sånn som faren til Simba gjør med Simba når han sier, ser du over der, det der mørke området der? Aldri gå bort dit. Ikke gå bort dit. Sted var noe paradis i vårt sted. Det er sant egentlig. Det er egentlig vi som er den grå delen. Det er som er det der landet i skygge hvor ingen går. Så jeg prøvde å liksom, jeg prøvde å flippe det. Skar henger der, bror. Hyene utenfor Furuset. Vi har rekkehus, vi har grøntområder. Bare hyene på granstangen. Haugen var så fint, bror. Det var sånn liten egen oase. Men Nestren, du er oppvokst på Haugen, ikke så langt unna meg. Det er der vi kjenner hverandre. Så velkommen til oss. Takk. Kan du ikke fortelle litt om hva det er du gjør om dagen? For det er ganske lenge siden jeg har sett deg. Jeg møtte deg random i byen for ikke så lenge siden. Men utenom det så har jeg ikke sett deg på veldig lenge. Hva gjør du om dagen? Og så snudde vi oss, og så så vi på hverandre. Og så kjente vi egentlig ikke hverandre. Og så stoppet vi opp. Hva gjør jeg? Jeg jobber for Deichmann som prosjektleder for et helt nytt konsept som heter Demo. Jeg skal forklare dere hva det er etterpå. Men... Jeg utvikler to nye bibliotek. To nye små... Wow! Alle damene vil bygge ting og sånt. Faen, alle er sånne... Superwomen. Superwomen. Ja, ok. Fortell mer om det. Demo Lindru, og så styrker jeg Deichmann Romsås. Ok, og du skal utvikle to nye biblioteker i Groruddalen? Ja, det er de to. Ok. Så Lindru, det holder på å bygges nå? Det er ikke den som er bjerke, det er en egen nyen, liksom? Det er en nyen, som heter Demo Lindru. Og fortell litt mer om det demokonseptet. Hva handler det om? Altså, nå skal jeg prøve å ikke være så byråkratisk. Vær litt byråkratisk. Det er litt vanskelig. Det går bra. Men det det handler om er at byrådsavdelingen, altså man tenker at bibliotek kan bare være, eller at det kan være mye mer enn bare bibliotek. Mm. Det kan være et sted hvor man møter folk, hvor man starter opp egne initiativer, og at... Man har ikke networker med folk absolutt, også. Absolutt, ja. Og at ikke bare bøker er kjerne til liksom, kunnskap. Det er mer, det er podcast, det er studio, det er liksom alt mulig da. Mm. Så det er det vi prøver å teste. Hva er det som passer i Groruddalen? At det faktisk blir et sted hvor du kan ta initiativ og skape kanskje til og med egne plattformer og bruke ressursene som er der. Ja. Fordi mange har jo en kanskje en sånn tradisjonell assosiasjon med bibliotek, at det bare er liksom et tørt sted hvor du låner bøker. Mm. Men det her er jo, som du kalte det, fremtidens bibliotek. Ja, så vi tester liksom i to år, skal vi teste hva som funker og ikke funker, og så skal vi levere en rapport, og så skal vi si det er sånn et gigantisk bibliotek bør se ut. For Lindru, for eksempel. Kult, dritkult. Er det da hovedfokus på ungdommer? Ja, det er ikke man har hovedfokus på barn og ungdommer. Mm.
Så det er kult det du sier, for jeg snakket med Johan om det før også, at det er, jeg føler noen av de ungdomstilbudene som vi hadde når vi var yngre, var mer egentlig oppbevaring enn utvikling. Og hvor kult det hadde vært om man faktisk får til utvikling, som det er gjort på Furuset da. Kjære til X, med hvor de har studio og sånne ting. Og det ikke bare er et billiard. Billiard, det er fint, du må, det er bedre å henge på og spille billiard enn å henge på gata. Hvis du kan skape. Enda, ja, hvis man kan ta det steg hvor man faktisk kreativ. Bare oppbevares på en trygg måte, man faktisk utvikler seg. Så som du snakker om, så er det det heftigste. Ja, å utvikle interesser, ikke sant? Ja. Og tørre å ha et sted å gå til. Fordi de fleste vi snakker med er sånn, å, kunst er ikke noe for meg, eller kultur er ikke noe for meg. Og så blir de introdusert til deg, og så bare, hæ, dette digger jeg liksom. Mm. Så det handler om det også, å liksom skape et sånt, en sånn trygg plass hvor folk kan føle at de kan uttrykke seg. Mm. Både med musikk, sånn som studio på Furuset, men også andre ting, liksom sånn, med bare det med kunst, å male for eksempel. Mm. Det er veldig sånn tradisjonelt det også da. Men andre ting som vi ikke vet om, og også det som du tenker er relevant. Mm. Ikke sant? Jeg tror det er det største problemet, at man har så mange regler og så mange rammer, og så når man kommer inn med noe nytt, så er det sånn, nei, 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 det passer ikke. Så, sånn som tagging, liksom. Hvorfor er ikke det en kunst? Mm. Eller det er jo det mer nå, men hvorfor har man ikke priset det mye høyere enn det det faktisk har vært? Det er jo art, det også. Det er art. Yeah. Når er det disse bibliotekene skal liksom være ferdigstilt? Det er jo, det må Lindre åpne på tirsdag. Altså. Nå på tirsdag? Wow! Det er digitalt åpent. Nice. Ja, når episoden er ute, så er den åpen. Go check det her. Det må Lindre sjekke ut. Du finner Aman der. Så hva er noen av tilbudene, eller hva kan folk forvente liksom av det? Det er jo en test, ikke sant? Det er en test. Først og fremst er det et sånn pilotprosjekt, som man kaller det så fint, ikke sant? Ja. Men det er jo en test for å sjekke ut hva man skal ha i en fremtid, liksom på et bibliotek i fremtiden. Sorry. Ja, i fremtidens bibliotek. Så det er en test først for å se hva som appellerer der. Men det vi ser er at det er mange ungdommer som henger utenfor biblioteket, og så er de litt røffere, og så tror jeg at folk blir litt redd for dem, ikke sant? Mm. Fordi de er så røffe, de er som oss da vi var små, liksom. Og så tenker jeg å få de til å starte opp ting. Det er jo det man vil. Hva er det som interesserer dem? Mm. Jeg har jo jobbet på Fubiak, på Furuset, og da var det mange gutter som også hang der, gikk i sirkler, ikke sant? Og så snakket jeg med et par av dem. Shout out til dem, men jeg skal ikke si noen navn da. Men, og jeg spurte dem, hva er det som interesserer dere? Og de sa sånn, nei, ingenting. Mm. Vi vil bare henge. Jeg bare, men dere må ha liksom noen interesser. Og da nevnte de det med, eller jeg nevnte teater, og Esrom, dere kjenner jo Esrom. Esrom hadde en sånn, var instruktør. Han hadde en greie, det er sant, jeg så det. Ja. Så da liksom utviklet de seg på det. De ble jo ikke liksom skuespillere, men de har utviklet måten, liksom å bare uttrykke seg, ikke sant? Så det dere gjør nå med det nye demokonseptet er at dere tester det for å først finne ut av hva de som eventuelt kommer innom der og besøker der og er der, hva de faktisk har lyst til å gjøre, og så går dere ut ifra det, i stedet for å tilby noe på forhånd uten å vite hva de faktisk har lyst til. Ikke sant? Det er jo en smart måte å gjøre det på, for da engasjerer de seg kanskje mer og føler seg mer inkludert da. Ja. Og i stedet for å, sånn som da vi var små, så fikk vi bare mange sånne gratis aktiviteter, ting vi egentlig ikke var interessert i. Ja, nettopp. Så å få liksom, jeg vet ikke jeg, om det er så klisjé som rapkurs, eller lyrikkurs, eller hva det er de trenger for å utvikle seg, ikke sant? Mm. Mm. Ja, sånn som to brødre fra Haugenstad, Jonathan og Felipe, de har jo sånn hiphop 101, som er kursing, jo liksom skrive tekster, og Don Martin pleier å være der, og det er jo dritkult, det har de holdt på i mange år, og det har vokst som bare det. Mm. Så de tiltakene der har jo funket veldig bra. Mm. Så Jonathan har vært innom hos oss. Han har det, ja. Hvis ikke jeg tar feil, så tror jeg Felipe jobber på Tøyen. Jobber ikke han på Tøyen? Jo, jeg tror han gjør det. Jo. Deikon, vi er shout out til han. Deikon. Ja, Deikon. Så hva er liksom hovedmålet ditt med å gjøre der? Hva er det du ønsker å oppnå med, utenom det vi har snakket om nå? Jeg tenker jo, altså, man har forskjellige måter å snakke på, ikke sant? Eller jeg tenker, hvis jeg skal være veldig sånn akademisk da, så snakker vi om sånn kulturell kapital, og det er en måte. Det er noe vi liker her. Ja. Det er noe vi har snakket veldig mye om. Er det sant? Ja. Absolutt. Altså, i prosjektet mitt, og alle som snakker med meg, de bare, ja, here we go again, kulturell kapital, liksom. No. Men jeg synes det er så viktig, det er jo et konsept som kommer fra liksom Pierre Bourdieu, og det handler om hva slags kultur man har, ikke sant? Vent litt, hvor er det du sa det kommer fra? Ja, jeg tenkte på det selv, Pierre, hva for noe? Pierre Bourdieu. Hvem er det? Det er en akademiker, fransk
X-film, okay. Mener Felix. Så han har snakket mye om dette? Han, altså han, det kommer fra et konsept som liksom baserer seg på sosiale klasser, ikke sant? Og så når han prøver å definere hva er det som definerer klasser i et moderne samfunn, hva er det som får at du får muligheter eller ikke? Dere er helt med. Det er ikke for tungt. Nei, det her er dritinteressant. Ok, så når han sier hva er det i et moderne samfunn som skjer at man får klasseforskjeller, og hva er det som faktisk gir muligheter? Og da snakker han om disse kapitalformene, ikke sant? Det er tre hovedkapitaler, og så er det andre da, men det er tre stykker. Det ene er sosialkapital, og da snakker man om nettverk. Ikke sant? Hva slags nettverk har du til, liksom, hvem kan faren din sette deg i kontakt med for at du skal få jobb? På Furuset, hvem er det liksom fedrene våre eller mødrene våre kan sette oss i kontakt med? Det er vennene deres i samme arbeidsmarked, og det er ofte, jeg vet ikke hva det er, det er litt forskjellig, kanskje kan få en trøkkjobb her, eller dagligvar, ikke sant? Men på vestkanten, eller litt sånn i mer etablerte deler av samfunnet. Ja, ikke sant? Det her er veldig interessant, fordi det vil si at de det kontaktnettverket de har, akkurat, definerer jo litt hvilken klasse man ender opp i. Akkurat. På grunn av hva de har tilgang til. Ikke sant? For alt går gjennom relasjon, alle jobber du får, sånn, det går jo som oftest bare gjennom relasjon. Ja. Ikke nødvendigvis tett relasjon, men nei, bare relasjon generelt. Ja, ikke sant? Så hvis du kjenner noen som kjenner noen, så kan de anbefale deg på, på distanse, ikke sant? Nettopp. For å si, ja, ja, Jamshi, det kjenner han. Yep. Sånn, ja, han er en bra fyr. Yep. Du kan vouche for det, du kan si liksom, ja, innkall han på intervju. Det blir ikke så fremmed. Ikke sant? Yep. Så det er det ene. Det andre er økonomisk kapital, det sier jo seg selv, hvor mye penger du har, ikke sant? Og det viktigste er kulturell kapital. Fordi din kulturelle kapital definerer hvordan du snakker. Yes. Hvordan du forstår sånne sosiale kodekser i et samfunn, og hvordan opplevelsene du har hatt. Yes. Der sa du det, hvordan du navigerer. Og det er akkurat det her vi har snakket veldig mye om. Spesielt Chirag liksom understreket. Det her, shout out til deg, Chirag, jeg vet du hører på, for han er en stor fan av podcasten. Han har snakket veldig mye om det, og han som på en måte, tror jeg har liksom brent det fast inn i hodet mitt, at liksom... og jeg tror det begynte med at fordi han snakket med Shablo om det, som var med på episode nummer 19 vi gjorde, så tok Shablo det opp, og så har det på en måte bygd, vi har liksom bygd videre på den tematikken og det tema der da, som jeg føler har vært veldig viktig. Så det er sykt interessant at du tar det opp nå, at hvordan, og et ord han bruker ofte er nettopp det med navigering. At fordi at du har hatt, som i Tobias sitt tilfelle, som har far fra Eritrea og mamma fra Norge, så har du liksom de to opplevelsene, men du har også den tredje, som er en kombinasjon av de to. Sånn third culture kids, ikke sant? Ikke sant? Så det er liksom det at man ser ting fra tre forskjellige perspektiver, og det gjør jo noe med hvordan du navigerer, og hvordan du For du har beveger referansene, deg, ja. Du har kodeksene, ikke sant? Du skjønner, ok, hvis jeg skal snakke med dem, så vet jeg at jeg må gjøre sånn, og hvis jeg skal gjøre det, så må jeg gjøre sånn, ikke sant? Men det som skjer er jo, så når du spør meg hva det jeg vil at den kulturelle kapitalen i, eller på østkanten og i Groruddalen skal bli likstilt med annen kulturell kapital. Fordi at det man ser... Og at disse ungdommene skal forstå verdien av det. Fordi mange av de er ikke bevisst på det. Ja, og samfunnet. Kanskje mer samfunnet enn dem. Men jeg tror, sorry for at jeg avbryter, jeg tror at hvis det starter med at vi viser unge mennesker viktigheten av det, så vil det være med på å påvirke samfunnet. Jeg tror ikke det går andre veien. Fordi jeg tror hvis vi tar eierskap i det og tar ansvar for det, og sier at nei, det her er viktig for oss. Den kapitalen her, den kulturelle kapitalen, betyr mye for oss, og vi står på det her. Da vil man være med på å definere bildet fremover. Men tror du vi vil det så lenge vi står, holdt jeg bare å si, utenfor? Tror du ikke, jeg føler at den kulturelle kapitalen kommer til å bli verdt noe når de som er en del av majoritetssamfunnet ser at den økonomiske kapitalen kan benefitte fra den kulturelle kapitalen? Jo, men jeg sier at det starter med at vi tar eierskap til det først, for det er alt for mange av oss som ikke gjør det. Jeg er enig i at folk ikke ofte ikke ser verdien av den. Men jeg tenker at hele det norske samfunnet begynner å gjøre det da. Ja, jeg mener det også på grunn av internasjonalt samarbeid og alle sånne ting du ser. Og fordi at jeg jobber jo i Deichmann i staben til direktøren for lokalbibliotek. Så hun spør jo meg om disse detaljene. Så jeg tenker at det er et steg inn. Og når man begynner å gi folk med mangfold bakgrunn eller minoritetsbakgrunn makt, det er da man får en utjevning. Det er da man får den respekten. Ikke sant? Så jeg er helt enig. Vi må begynne å respektere det. Det starter med en bevisstgjøring hos deg selv først, tenker jeg. Det er det jeg tenker, ja. Men du har helt rett i det, noen gir sånn som kompisen til meg og Aman Sahal, som har en stilling i, jeg vet ikke om jeg skal si, i bydelen i hvert fall, hvor man vet at
han jobber med folk som kanskje ikke derfra. Som jobber for at bydelen skal bli et bedre sted å være for ungdom, men de ikke oppvokst der selv. Så har de blitt oppstått på hvor mye kompetanse han har vært da, siden han derfra opplevde det samme som ungdommen der. Nettopp. Og den, og folk begynner å se den, som du sier, så kommer det til å bli mer satt pris på samme nivå, fordi... kanskje som annen økonomisk kapital, nei, kulturell kapital. Ja, sånn lokal rekruttering er så viktig. Mm. Fordi det er en kunnskap, og man ser ikke på det som en kunnskap alltid. Man tenker, ja, ja, man gjør, vi gjør det med en tjeneste. Men det er jo ikke det man gjør. De sitter med en sånn unik kunnskap og kompetanse. Vi sitter med en unik kompetanse, ikke sant? Som må bli respektert og liksom... Fordi hvis mennesker som Sal, som har den oppveksten han har nå, og utdanning og alt det der, hvis de ikke er bevisst på det, så er det jo et problem. Yeah. Da blir det et så stort skille der, det blir så stort gap, fordi man må først ta ansvar for det, og være bevisst på det, ta eierskap i det, og så gå fremover med det i bagasjen. Mm. At nei, jeg bærer det her med stolthet. Mm. Jeg føler at det starter egentlig der, fordi den makten ligger hos oss da, og de kidsa som kommer opp nå. Hvis de aldri går rundt og tenker på det, tenker, hva skal jeg med det? Det har ikke noe verdi for meg. Jeg vil ha raske penger, eller jeg vil... Ikke sant? Da vil de ikke uttrykke at dette er viktig for meg, når de går inn i å skape relasjon med mennesker som er en del av majoritetssamfunnet. Mm. Men også sånn at det som også skjer er at andre approprierer det. Så at andre tar den, liksom når man ser på liksom rap og liksom R&B-kulturen, også i Norge, så har man liksom majoritetsbefolkningen som bare tar deler av den, for den er så kul. Og så gjør de den til seg. Ja, for å gjøre det til seg selv, til sitt eget, og liksom prøver å gjøre det genuint. Men det er ikke, det er jo genuint, liksom jeg tenker at man stjeler og tar, og man blir inspirert av hverandre, så man skal ikke sette ting i bås, men jeg bare tenker at det er veldig mye appropriering, hvor man ikke tar og shouter out til de som faktisk har etablert dette. Og som du sa i stad, jeg er helt enig, ikke bare shouter ut, men gir dem muligheter. Gir dem en plattform. På lik linje med alle andre. Det er den beste måten å gi dem en shout-out på, og gi tilbake på. Ta fra det så mye du vil, men gi tilbake ved å gi dem muligheter. Mm. Og posisjonere de bedre, sånn at de kan, ikke sant, sånn at nettverket deres ikke bare blir dagligvare, eller hva det var du nevnte, at det blir mennesker som jobber i biblioteket, som jobber i liksom litt andre. Ja. Så det er det jeg vil. Jeg vil at det skal bli likstilt, og at de får muligheter, og at det blir respektert, og at folk med denne bakgrunnen får makt, da. Makt og makt, men det er kanskje en... Innflytelse. Ja, innflytelse. Absolutt. Eller kommer i sånne posisjoner hvor man kan ta valg, ikke sant? Mm. At jeg kan si nei, vi bør ikke gjøre det på, eller vi bør ikke gjøre det i Groruddalen, vi bør gjøre det, og så er det mange prosesser, og veldig byråkratisk, så jeg har jo ikke så mye å si, men jeg leder noe for å liksom få frem de stemmene da. Ja. Jeg tror det kommer til å skje også, jeg tror i hvert fall personlig, jeg skjønte ikke hvor mye den kulturelle kapitalen var verdt før jeg var i møte med mennesker som ikke var i besittelse av den i det hele tatt. Mm. Jeg begynte å jobbe på ungdomsskolen for eksempel, med lærere som var fra helt andre steder enn Oslo, og jeg har jobbet på ungdomsskolen i Groruddalen. Og jeg skjønte liksom at den kompetanse som alle vi har naturlig, og vi vet hvordan vi skal interagere med mennesker fra andre kulturer, hvordan vi skal forholde oss til ting, at den er ikke alle som har. Mm. Men det er så given for oss at vi tenker ikke over at den er verdt noe, for det er sånn at vi tenker igjen, at det er helt opplevelser. Ja, fordi alle rundt oss har det. Ja. Men i møte med, jeg tror jo flere møter blir mellom flerkulturelle roller, og det etniske norske, jo mer kommer alle til å se verdien av det. Mm. Jeg tror det er på riktig retning. Jeg er helt enig med deg. Og sånn du sier liksom, at man må ha en respekt for det, og tro på det selv, ikke sant? Ja. Det er en kompetanse jeg sitter med. Se verdien i det. Og de rundt deg. Mm. Liksom institusjonene, skolene må anerkjenne det. Og der synes jeg også vi har en vei å gå, da. At vi kan gjøre det mye mer. Mm. Absolutt. Mm. Du, som jeg nevnte innledningsvis, du vokste jo på Haugen. Mm. Haugen. Og så, når du var cirka 17, så flyttet du fra Oslo til London. Mm. Hvorfor gjorde du det, og hvordan endte du da opp med, for du bodde i London i hvor mange år? 8 år. Ok. Mm. Hvorfor gjorde du det, og hvordan gikk du fra det å bo i London i 8 år til å komme tilbake nå og gjøre det du gjør i dag? Og det er en lang historie, men jeg var på sånn utveksling da jeg var 17, og så kom jeg tilbake og gjorde videregående ferdig, og så dro jeg ut igjen. Men det begynte med at da jeg var 10, jeg skal gjøre dette kort, men da jeg var 10, så hadde jeg jeg har en onkel i London, og så sa mamma at nå skal vi dra til onkelen din i London, og jeg kjente han veldig godt, og han var skikkelig sånn Casanova og heartbreak, liksom. Og han bodde da i London, og så dro vi til London, og det første jeg så på flyplassen var mørke folk, liksom, sånn som meg og dere og sånt, som tok liksom passkontroll og politi, alle så ut som meg. Og det hadde jeg aldri opplevd før, for jeg har vokst opp i et sånt blendet hvitt samfunn på 90-tallet. Og da tenkte jeg, her vil jeg.
Her liksom, her, det, dette min du følte deg hjemme. Jeg følte meg hjemme og tenkte, her kan jeg få muligheter. Det jeg ser i Oslo i dag, trodde jeg aldri var mulig den gangen. Da. Og det var egentlig ubevisst også, for jeg var bare 10 år. Så jeg tenkte, det var en drøm. Så jeg tenkte, åh, jeg skal flytte til London, det internasjonale samfunnet. Og så var det liksom dans i gater. Jeg tror vi kom når det var sånn karneval. Så da var det karneval noen dager etter. Jeg bare, hæ, er dette London? Er det her London, liksom? Jeg bare, dette vil jeg være en del av. Og så studerte jeg der, og jeg digget det. Og så var det mye mer aksept, ikke sant? Fordi her i Oslo så blir jo man satt i bås. Vi er jo fra Furuset, så vi vet jo... Vi blir hvertfall satt i bås. Ja, vi blir satt i bås på alle fronter, liksom. Og det var en veldig sånn machokultur også, der jeg vokste opp. Og så var det liksom sånn... Det var så mange... Selv om det var veldig fritt for kvinner, så, eller jenter og sånt, så var det noen... Ja, det var noen innskrenkninger der også. Det var mye begrensninger. Det var mye begrensninger, og hvertfall som en jente med minoritetsbakgrunn, ikke sant? Det var så mange regler overalt. Så det var egentlig for å få mer frihet da. Og ikke bare fra familien min. Kanskje ikke fra familien Kanskje til og med fra omgangskretsen dine og venner. Ja. Dine egne venner. Omgivelsene. Og jeg var veldig interessert i kultur og kunst og musikk og sånt. Og det var ikke vennene mine da. Men hva skjedde i løpet av de 7-8 årene? Skjedde det noe der som førte til at du tenkte at det du jobber med i dag var noe du ville jobbe med? Eller var det mer bare som skjedde gradvis? Nei, jeg studerte først musikk. Og så tenkte jeg, å, det skal jeg gjøre, liksom. Og så maste foreldrene mine på at vil du ikke studere just, det er det du har sagt, og du sa at du skulle bli menneskerettighetsadvokat og sånt. Så tenkte jeg, åh, får jeg vel gjøre det? Og så digget jeg det. Og så begynte jeg på en skole som heter SOAS. Eller tok først 2 år musikk, og så tok jeg og studerte just. Og så måtte jeg bestemme meg da, hva jeg skulle videre. Og så jobbet jeg litt for Europarådet, altså som jurist da. Damn. Ja. Og så, det er jo veldig hardt da, apropos klasseforskjeller. Jeg var veldig avhengig av foreldrene mine sånn økonomisk. Yeah. Fordi det var umulig å leve på de pengene jeg fikk. Det er sånn, jeg vet ikke hvor mye jeg fikk, jeg er sånn 15 000 kroner i måneden liksom. Eller 2000 pund eller hva det var. Og det var veldig lite da, for å klare å overleve der. Yeah. Så da måtte jeg ta et valg. Enten så måtte jeg liksom gå all in for å bli der, eller så måtte jeg komme tilbake til Oslo. Og så var jeg veldig lei av å bo i utlandet. Familien min bodde ikke der, vennene mine bodde ikke der. Yep. Selv om jeg elsket det, så tenkte jeg, nå er det på tide å komme hjem. Og da hadde Oslo forandret seg veldig da. For da du bodde der i 7 år, var det etter 7 år? Mm. Og den følelsen kjenner jeg meg igjen i, å bo et sted som er liksom helt utenfor Oslo når du er oppvokst der, og så kommer du hjem, og så har du gått gjennom så mange opplevelser og inntrykk, og så kommer du hjem, og så er ikke folk på samme bølgelengde som deg. Og da begynner du å kanskje føle deg litt som en outsider hjemme hos deg selv. Absolutt, og det følte jeg også på. Ja. At jeg tenkte ofte sånn, at, og vennene mine bare, vi kan ikke gi deg det du vil ha. Og det var liksom sånn, når vi snakket om kulturopplevelser, eller hva enn det var da. Det var så fjernt, og så jobbet jeg i, begynte å jobbe i utlendingsdirektoratet. Okay. Med asylsøknader. Det var helt, ja, jeg skal ikke si, det var ikke så gøy. Okay. Men, så men hvordan endte du opp her du er nå? Hva skjedde på veien liksom? Det var i Latinamerika også, har du ikke det? Ja. Ja. Hvordan visste du? Fordi jeg, han har researchet det. Han har gjort background check. Jeg leste en artikkel du gjorde om... He with the fans! Han har fest, jeg leste en artikkel du gjorde om integrering og sånne ting. Ja, ja. Og da sikkert du om Latinamerika, og du følte at det er private investigator. Magnum PI. Og brygge lite vindu på siden da. Hørte du hva han sa? I love my fans. Det er Haugen. Yeah. Haugen. Jeg skal skakke den Haugen som knappte. Haugen. Hva førte til at du sa jeg vil jobbe i Deichmann og med det, de tiltakene du jobber med nå? De skumle guttene utenfor Furuset bibliotek når du var ung. Om jeg? Var det de skumle guttene? Var det det som førte til at du var ung? Litt. Det har jo blitt en av mine hjertesaker da. Guttene fra, ikke bare Furuset, men fra Groruddalen. Jeg tror at det er de som opplever mest diskriminering i hele Norge i dag. Mm. Både fordi de er fra østkanten, og på grunn av måten de ser ut på, sånn utseendemessig, og hvordan de klær seg. Mm. Og hvordan de snakker. Og hvordan de snakker, sosialekten deres, absolutt. Yeah. Men det er, for meg, så er det poesi. Er du ikke enig? 100%. Liker du? Jeg snakker sånn. Nei, du gjør det ikke. Ikke helt. Vi sier bror og spa og lø og venstre høyre på podcasten. Ja, men det har ikke trykk lenger. Nei, men det, okay, de som er som 15 år gamle, ja. Men de er ekstreme noen ganger da. De drar den litt for å dra den, føler jeg. Men jeg skjønner poenget ditt. Så det er der det kom fra at du ønsket å gjøre en forandring. Vet du hva, jeg vokste opp i et sånt, jeg kommer fra en familie
som er kommunister. Mm. Champagne kommunister, så de vil ha alt det flotte og liksom alle skal få et likt liv og sånn. Kjære til storesøsteren din, Nadia. Hun vil ha alt det flotte. Og Robin. Og Robin, kjære til Robin. Men så rundt middagsbordet så snakket vi alltid om folk som ikke hadde så bra. Fattige mennesker, mm. hele tiden. Og det er en byrde jeg bærer enda, liksom. Sånn at jeg skulle aldri ta noe for gitt. Mm. Sånn at jeg måtte bidra der jeg kunne bidra, og alltid gjøre det. Og det er derfor jeg tenkte at jeg skulle bli menneskerettighetsadvokat, for jeg skulle liksom slette fattigdommen i verden. Og, yeah. Ikke sant? Men så var jeg UDI, og så likte jeg ikke jobben min. Jeg følte, hæ, har jeg tatt så mye utdanning, og liksom har foreldrene mine kommet hele veien fra Kurdistan for at jeg skal avslå eller... innvilge asylsøknader. Det kan jeg ikke gjøre. Mm. Og så kom det en mulighet hvor jeg fikk lov til å jobbe på en frivillig sentral. Og så lagde jeg en sånn kjempestor kunstfestival som heter Høstlys. Den er i Groruddalen. Kult. Den eksisterer enda. Og da fikk vi masse samarbeidspartner sånn etter hvert, da, med Nasjonalmuseet og Henny Onsdag og ja, masse forskjellig. Og så det utviklet seg naturlig derfra? Det var hardt arbeid. Liksom, jeg dro i alle trådene og hadde sånn 40 000 i budsjett. Så det var liksom, jeg sov ikke. Mm. Og så spurte de meg om jeg ville jobbe på FUBIAK, altså Furuset bibliotek, for å utvikle konsepter der da. Mm. Og så gjorde jeg det, og så kom denne muligheten til Deichmann, så søkte jeg på det da. Mm. Men liksom, du snakker mer om hva liksom... motivasjonen min er for å jobbe med dette. Mm. Jeg følte du var inne på det. Ja, jeg synes det er litt sånn innviklet, fordi at jeg tror det handler om... Nå prøver jeg å komme nærmere mikrofonen. Jeg tror det handler om at foreldrene mine har oppdratt meg sånn, og at jeg er veldig bevisst på at jeg er kurder. Mm. Et veldig utsatt folk. Mm. Sånn som faren eller onkeren min har fortalt meg om historier der, ikke sant? Mm. Hvor de har blitt utsatt for utrydning, ikke sant? Of course, ja. Og det er jo grunnen til at vi er her. Ja, ikke sant? Yeah. Så det ligger liksom i ryggmargen min at jeg må huske på hvor jeg er fra. Det er liksom, jeg er... mitt folk er forfulgt, og det er veldig mange andre. Så det er liksom kjernen som driver meg. Og så tenker jeg... Og det er liksom det har familien min lært meg. Det handler ikke om nasjonalisme, for de er sånn, det handler ikke om du er kurder eller perser eller balutsjer eller liksom... urbefolkning, azari, uansett liksom, det finnes i Sør-Amerika, det finnes i Afrika, og du må liksom kreve det samme for alle, ikke bare for kurdere. Så det vokste jeg opp med, og tenkte at det er noe som driver meg, og det gir mening, ikke sant? Det gir en sånn eksistensiell mening. Og jeg tenker, hvis man bare drives av penger og sånt, så kommer ikke du til å bli fornøyd, fordi du har ikke en mening med det du gjør. Så du må ha en mening, og det er min mening at jeg vil bidra til at samfunnet kanskje blir litt bedre, eller, ikke sant? Du gjør det du kan, det du kan bidra med, det er ditt bidrag. Og jeg tror at den beste måten, så det er liksom det som driver meg, men jeg tror den beste måten, jeg har vært i forskjellige, liksom, jeg har jobbet i så mange steder nå, og jobbet siden jeg var 13, liksom. Men jeg tror at det som liksom fører oss sammen er kultur og kunst. Absolutt. Og musikk. Absolutt. Og det er det jeg har sett, og de siste årene jeg har jobbet, så bare ser jeg at folk bare samler seg, og så betyr ikke bakgrunnen din, og jeg mener ikke bare etnisk bakgrunn, jeg mener også sånn, hva slags fagdisciplin, eller om du har utdanning, ikke utdanning. Jo, bare, nå er det lenge siden det har vært konserter på grunn av korona, men bare gå på en hiphopfestival, liksom. Så skal du se mennesker fra hvert eneste fuckings kontinent, med alle religioner, alle bakgrunner, nasjonaliteter, sosioøkonomisk status, you name it. Når jeg var på Watch the Throne-konserten på Telenor Arena, så snudde jeg meg til høyre, så var det en sånn, standard norsk barnefamilie, sånn trebarnsfar, kona si og tre barn, som sto på setet, tre kids, sånn 10, 12, 13 år, de sto på setet, og når Ninjas in Paris låta gikk av, jeg sverger, når jeg så det, jeg snudde meg, det her var i 2011, jeg snur meg, jeg bare, wow. Rockefeller is for the children. Jeg bare, wow, det er sånn,
Jay-Z og Kanye står der og opptrer, mm. og det er liksom Ola og Kari og tre barna dem, så står de gauler. Kjære til Ola. Det her er det hiphop gjør, skjønner du? Det er kraften av hiphop. Det her er det hiphop og spesielt hiphop-kultur gjør, da. Det samler mennesker, som du sier, fra alle mulige, liksom... Fellesskap. Det er så... Ja... Jeg tenker at vi må høre på resten av befolkningen, hva de vil. Jeg jobber jo masse med liksom, minoritetsbefolkningen, da. Og når du går på en pakistansk, eller ikke konsert, men brillup, de gjør alt selv. Apropos frivillighet. De henter inn maten, rigger opp, dekorerer, eller ikke bare, og kurder også. Ja, ja. De gjør alt, og så fetteren min er sanger, liksom sånn. Man gjør alt. Ja. Så det også, så jeg tenker det er mange former for... Absolutt, ja, ja. Kultur for å få det til, da. Så at man må ha en variasjon av tilbud. Ja. Vi hadde med en veldig kul gjest, som er en barndomsvenn av Tobias, som heter Danat. Mm. Og hun jobber mye med entreprenørskap og ledelse og sånn, og startet organisasjoner og litt sånn. Veldig kul dame. Mm. Og vi spurte henne et spørsmål om hvordan hun opplever å... hvordan hun opplever menn, og hvilket inntrykk de har av hun som er liksom en kvinne i den type stilling, og som gjør de tiltakene hun gjør, i forhold til liksom, ja, hva skal man si, dating, og bare hvordan hun opplever det da. Mm. Og vi snakket litt om det, liksom at mange menn føler seg truet og så videre. Hvordan opplever du det? At de føler seg truet av henne? Nei, eller av deg, jeg tenker på... Flere år høyere utdanning enn resten av oss i rommet er samlet, liksom. Med A-mannstoffer. Hvordan, når du nevner det, da? Jeg tenker at når du nevner kanskje, det... Kanskje har noen på siden her, jeg har noen. Jeg tenker at når du nevner det til en fyr... At det er så mye utdanning? Ja, at du gjør dette og... Og du driver og bygger biblioteker, og du bader og jobber for EU. Bygger biblioteket og sånt, venstre og høyre, ikke sant? Jeg vet ikke hvordan takler dere det. Hva tenker dere? Jeg liker det. Vi snakket om det. Jeg tror det er fordi vi er komfortable med oss selv også. Ja. Så jeg synes sånn det er sexy, for den er du er confident, og du vet hva du vil, og du er driven. Ja. Jeg liker sånt. Mm. Vi snakket om det når hun tok det opp, at jeg blir bare motivert av det. Mm. Fordi jeg tenker at, ok, fordi jeg vet at jeg er så selvdrevet, og har så mye ambisjoner selv, så hvis jeg ser noen som har det, så... er det dritkult. Jeg ser på det som et stort pluss. Jeg ser ikke på det som en trussel. Mm. Men mange som kanskje ikke gjør noe med den ambisjonen sin, de vil føle seg truet av det, for det reflekterer på hva de mangler. Mm. I noen tilfeller da, kanskje ikke med alle, men hvordan opplever du det? Jeg tror det er begge deler. Er det liksom et dårlig svar? Men jeg tror, ja, det er jo tvaksel. Ja, jeg tror det er begge deler. Jeg tror at mange blir liksom sånn imponert, og så tror jeg noen blir truet av det også. Yeah. Ikke sant? At man tenker, å herregud, du er så bestemt. Yeah. Er du alltid så bestemt? Mm. Og så kanskje er jeg ikke så bestemt privat. At jeg ikke har noe behov for det. Men i jobbsammenhenger så møter jeg på litt sånn kommentarer. Sånn, ja, nå er ikke jeg gift da, men ja, er du gift? For hvordan takler mannen din at du er så gift? Så det er liksom sånn at du er så bestemt. Ah. Sånn at det blir litt sånn sjåvinistiske kommentarer, sånn. Ja. Så tenker jeg, hadde du sagt det til en mann? Nei, det hadde du ikke. Det hadde du aldri gjort. Er du gift? Fordi hvordan akkurat damen din det? Nei, det hadde du ikke sagt. Hadde du sagt det til... Og så er jeg innenfor liksom det jeg skal gjøre. Så hvordan håndterer du det? Sånne kommentarer som det? Jeg ler det bort. Du ler det bort? Eller jeg sier... Og så sier jeg, men du må gjøre det, du må gjøre det. Ja. Du bruker ikke energi på det. Nei, jeg prøver å være... Selvfølgelig blir jeg lei meg, det peger jeg meg de neste dagene, og jeg snakket masse med venner mine, og snakket med moren min om det og sånt. Og så snakket jeg også med pappa om det. Og da jeg var yngre, for noen år siden, så var jeg Hellas på et sånt prosjekt med sånne flyktninger og sånt. Og da var jeg en av de rådgiverne da. Og da møtte jeg det skikkelig. Men det var jo ikke norske menn da, men da møtte jeg det veldig. Ok. De ikke ville høre på meg, fordi jeg var kvinne og sånt da. Men jeg tror, jeg vet ikke om jeg er så bevisst på det. Nei. Nei, det er jo bra det. Eller det er kanskje ikke så bra, jeg vet ikke. Jeg vet ikke om det er så store forskjeller. Mm. Fordi det er jo mange menn som strever. Jeg tror det er veldig mange menn som ikke klarer å prestere, og de blir veldig truet av kvinner som klarer å prestere. Det er det dere snakker om. Ja, ja, det var jo det jeg pratet om. Og jeg tenker at man løfter de siste 20 årene. Jeg har blitt veldig løftet opp fordi jeg er en kvinne. Mm. Og fordi jeg er en minoritetskvinne. Ja. Og det har ikke mennene på samme måte da, men de har blitt løftet opp 100 år da. Ja, det er det jeg tenker. Ja, det vi har. Det holder for nå. Ja, ikke sant? 5000 år versus 20. Ja. Så jeg tenker at...
at vi har jo blitt løftet frem, men det jo litt vanskelig også når man i et rom og skal være en person som tar plass. Så kan jeg kjenne litt på det at, ok, skal jeg ta plass her og bestemme over alle disse menneskene? Mm. Og noen ganger så sier de, liksom mine sparringspartner og mine mentorer og sånt, Ida Eichmann, ta plass. Yeah. Bare ta plassen din. Yeah. Så jeg nok litt sånn genert på det, selv om jeg bestemt. Mm. Men, Jeg tror hvis man, når man tar plass, hvis man tar seg selv ut av det og tenker at du tar plass med den intensjonen om at det ideen din som ment for å skape verdi for andre, som skal ta plass. Mm. Ikke nødvendigvis deg personlig. Mm. Da tenker du kanskje ikke så mye på hva deres reaksjon til det eller at de blir usikre, eller egoet deres. Mm. Fordi du kommer med noe som det skal hjelpe. Mm. Det skal bedre samfunnet, fordi det var derfor du tok den jobben. Ja. Det var derfor du der. Ja, jeg ikke en barnehageassistent. Nettopp. Ikke sant? Så jeg har du skal ikke cater til menns fragile ego. Ja. Og jeg må nok liksom, jeg tar meg selv i det, jeg må liksom tenke på, ok, jeg må ha integritet, og jeg kan ikke bli alltid likt. Yes, jeg kan ikke alltid bli likt, og jeg må liksom, men det vanskelig, det kjempevanskelig liksom. Fordi du skal ta hensyn til andre menneskers følelser, og du vil jo bli likt også, og det helt naturlig menneskelig ting. Men så jeg tror uenig med mange. Ja, ja. Sånn faglig da, jeg uenig med, det ikke alle som enige med oss i dette rommet, for jeg føler at vi veldig enige da, men det ikke alle som enige i det. Nei. Men det du snakker om også, jeg husker far også snakket mye om det, at det var ubehagelig å ta plass, for hun jobber som ingeniør, byggeleder, så hun må være i rom med liksom 50 år gamle hvite menn, og fortelle dem at nå, sånn skal vi gjøre det her, og hun snakket om hvor ubehagelig det kan være, og det kan jeg kan ikke skjønne, for jeg har opplevd det selv, men det jo enda en dimensjon av, holdt jeg på å si, privilegiet å forholde det til, liksom jeg og Jay, og alle guttene her slipper å tenke på, for det minoritetsk bakgrunn, og damer. Og det helt annerledes, fordi hun i et annet miljø enn meg. Yeah. Fordi jeg i Groruddalen. Yeah, men jeg jobber jo også i Deichmann da, men liksom her på Bjørvika. Så det litt annerledes. Mm. De jo ikke så folke i en av dem med dem da. Men de ikke like folke som... De jobber jo også i kommunen da, tror jeg. Det ikke de folke, jeg vet ikke. Okay. Vil du si noe, Jules? Ikke egentlig, nei, det går fint. Sikker? Jeg lurer på hva hvorfor en mann skal føle seg truet av en kvinne, liksom, bare fordi det en kvinne? Er det derfor de føler seg truet? Men det det vi snakker om, fordi... Ja, jeg synes det litt sykt. Mm. Ja, det det. Det bare fordi det et annet skjønn. Det ikke noe mer enn det. Det jo... Ja, vil noen dere ta det? Ja, men jeg tenker at vi vokst opp, eller kanskje mange av oss, da vokst opp med sterke mødre. Ja. Så vi har en respekt for det. Moren min dritsterk, liksom. Hun lærte seg å kjøre her i Norge, jobber for en kommun, ikke sant? Lærte seg å svømme her, lærte seg å sykle, jobbe på kontor, liksom sånn. Jeg ser opp til og passe på tre barn samtidig. Og passe på tre barn. Oppdrar tre barn. Og hun skilt. Mm. Ikke sant? Så jeg ser veldig opp til moren min, selv om vi veldig uenige, og jeg sånn, har høyere utdanning enn henne og sånn, så det sånn, jeg ser opp til henne enda, fordi at hun har kommet fra Iran til Norge. Jo, og klart, ikke sant? Og jeg tror broren min også tenker det, at han ser opp til henne, og han kan si, å, han mannen der litt sjovinistisk. Jeg bare, liksom sånn at han ser ned på folk som tenker sånn. Yeah. Men man merker også at det folk som har mindreverdighetskomplekser, da, som redd for det. Det så mange faktorer som kan spille inn i akkurat det. Men, mikrofonen, bro. Jeg synes det så rart at du... Nei, vent, bror, ta mikrofonen også. Hæ? Nå snakk. Ja, jeg synes det så rart at du har mindreverdskompleks. Bare fordi det en dame, det det jeg ikke forstår. Men, Jules, du husker at du og jeg er begge til oppdrett av alenemødre. Mm-hmm. Så alt vi kjenner til av lederroller er mødrene våre. Yep. Men det mange mennesker vi vet om som er... Jeg er helt enig at det idiotisk, men det kommer jo fra den ideen om at sånn som systemet er bygget opp patriarkiet gjennom tusen år, at menn skal være the shit, og så skal damer holde seg her. Og de tilegnes bare verdi som en søster, eller en datter, eller en mor, og sånne ting. Og at etterpå du ser at en som liksom skal være under deg i samfunnet, plutselig flekser på deg med utdanning og accomplishments og lønn, så blir de sånn, oi, nå er jeg ukomfortabel, for nå stiller du spørsmål ved den plassen jeg egentlig skal ha i det samfunnet som de mener er etablert, at det riktig for dem. Jeg skjønner hva du sier, jeg bare synes det rart, fordi vi begge to kan gjøre det akkurat det samme. Ja, men for oss det obvious, men fordi sjoferen her, det ikke obvious. Det annerledes når du kommer i et kontor med meg, så skal jeg... Alle vi er jeg tror det handler om kjønnsroller da. At man har laget sånne bås. At kvinner skal være sånn, og det er det som er attraktivt. Og så skal menn være sånn, og så er det attraktivt. Og så med en gang man går ut av de båsene liksom, fordi jeg sitter jo ofte med gutta da. Så jeg tror det i seg selv kan være litt mindre attraktivt, fordi at jeg kanskje ikke er sånn
stille, eller jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Hvis jeg kan bare adde til en ting, jeg tror jeg har sagt det her også, om det var med Danat, eller med Simai, kanskje. Når vi har vært inne på den samme tematikken, så er det, jeg tror det som er, for meg i hvert fall, det viktigste er, mennesker som deg må bare fortsette å gjøre det dere gjør. Hvorfor det har skjedd? Det skjedd har skjedd. Det har blitt sånn historisk sett, så har det ledet opp til det, at det har blitt sånn her. Men det som er enda viktigere akkurat nå, at dere må fortsette, dere må vokse, og vi må løfte dere opp og frem, og støtte den saken der, fordi det er med på å bryte den der ekle greia. Så jeg tror det er viktigere at man må fortsette å ha fokus på det og løfte det opp, sånn at man kan endre på det bildet. Da. Jeg tror det handler også om sånn, jeg vet ikke, men jeg tenker litt sånn eksotifisering. Jeg føler ikke at... Det er som en kvinne med minoritetsbakgrunn. Ja, liksom. Som har kanskje en jobb og sånt. Så jeg tenker at... Jeg føler ikke at jeg har vært... Jeg vet ikke om jeg tar feil, at jeg har vært mindre attraktiv, eller at det har vært et problem. Det har nok vært... Fordi du har lederroller? Ja. Jeg tror det har vært problem i noen av forholdene jeg har vært i. Men ikke de fleste. Jeg tror ikke det har vært et problem. Men det derfor at det er ofte et problem for flere menn med minoritetsbakgrunn at kvinnen har en lederrolle? Nei. Det jeg mener er at jeg tror i de fleste situasjoner jeg har vært i, så tror jeg ikke det har vært et problem. Okay. Men jeg tror noen ganger at man kan bli... eksotifisert som en minoritetskvinne. Jeg tror det heller er et større problem. At man blir... Fetisjisering, mener du liksom? Ja. Fordi du er minoritetskvinne, mener du? Ja. Av samfunnet. At man liksom ser på deg på en viss måte. Da. Ja. Og hva tenker du om akkurat det? Hvordan seksualiserer deg. Det tenker jeg er et større... Eller for meg så har det vært et større problem. At man blir heller seksualisert enn at menn blir redd for deg. Men henger ikke det sammen? Fordi jeg føler det er litt den der med rollen at dette er at det si, de eksotifiserer deg, og da er du et objekt som de kan desire. Men hvis du gjør det her borte, som er det du gjør, absolutt, så blir det veldig discord for dem, fordi du skal være her borte og være deilig og eksotisk og det her, mens nå plutselig du driver og gjør det her borte som jeg mener at jeg skal gjøre. Altså ikke jeg, men at de mener. Jeg er helt med deg. Nei, det jeg mener er at man blir seksualisert som en minoritetskvinne ofte, ikke sant? At man bare er et sexobjekt, ikke sant? Kun fordi du er minoritet, at det er eksotisk. Ja, ikke kun fordi du er minoritet. Jeg tror veldig mange kvinner kjenner seg igjen i det. Tror du det er mer for minoritetskvinner enn kvinner generelt sett? Jeg tror flere kvinner, eller jeg vet ikke, jeg er minoritetskvinne, så jeg kan jo bare se det fra mitt blikk, ikke sant? Men jeg tror at man blir eksotifisert, at man blir et sexobjekt, ikke sant? Men at man kanskje ikke tenker... Hvordan skal jeg si det? Nå spinner jeg meg selv i sånne helt ville veier. Men det jeg mener er at man blir bare litt... Med tanke på det du sa, at det er sånn man tenker en kvinne skal være, og så er man noe annet, og fordi man er noe annet, så kan man ikke bli liksom wifey. Da er man bare et sexobjekt. Eller bare, da er man bare seksualisert. For da kan man ikke komme i denne... Er dere med meg? Ja, fordi menn har en idé om at, at du skal være... Jeg som mann kan bidra med penger og økonomisk styrke. Det er det jeg føler jeg kan bidra med som person. Og når du etterpå gjør det selv, så mister jeg plassen min som caretaker provider. Ja, men det kommer fra menn som har... Så som du er morsom og omsorgsfull, så hvis damene de tjener mer enn deg, det går fint, for du baserer ikke din verdi som menneske på at jeg har penger. Ikke sant? Du vet du har andre egenskaper som har vært noe, men de mennene som kommer og kun for at jeg kan kjøpe hus og bil til deg, det er derfor, og så skal du gjøre grad i være hjemme og passe på barna. Hvis hun tar fra deg den rollen, hvis hun dekker det, hvis det du kan bidra med, allerede dekket av hun, så føler du, ok, hva tar jeg med til bordet her? Ingenting. Ja, du er sitt på benken. Ja, hvis man har den kategorien, det kan jo hende at, hvis vi bruker deg som eksempel. Ja, ikke sant? At du har en idé om hvordan en kvinne skal være, og hvis hun går ut av den, båsen da, og du fremdeles tenker at, hun er kul, eller jeg er tiltrukket igjen, eller whatever, så sier du, nei, hun kan ikke liksom, vi kan ikke bli sammen. Fordi du tør ikke å liksom være med på det da. Fordi du tenker, og da får hun en merkelapp. Som en sånn eksotifisert kvinne. Fordi det er fremmed. Fordi man ikke er kjent med det. Og det opplever jeg mye mer da. At kvinner blir eksotifiserte da. Og det tror jeg for alle kvinner. Merker du det mye fra... Føler du merker det mer fra minoritetsmenn? Eller en etnisk norske menn? Eller motsatt? Eller er det... Ja, det var akkurat det jeg satt og tenkte på nå. Fordi jeg vil tro at... Få høre hva du tror. Jeg vil tro... Eller nei, jeg tar det tilbake, når jeg tenkte meg om. Du får høre det. Jeg skulle si at jeg vil tro at minoritetsmenn er mer forståelsesfulle for det.
men at det kanskje er faktisk det stikk motsatte, at det er de som objectifier deg. Jeg vet. Fordi grunnen til at jeg tror at det er de som ville få forstått seg på det, er fordi nettopp på grunn av sine egne mødre, mm-hmm. at de ville fra egen erfaring tenkt at ja, men moren min har jo vært en sterk kvinne, hun har gjort, ikke sant? Men samtidig så er jo veldig mange med minoritetsbakgrunn, spesielt menn, oppvokst i et hjem hvor det er, mann, hvor det er pappaen som kommer hjem, putter mat på bordet, han jobber, mammaen er hjemme og er husmor. Ikke sant? Så hvis de da møter på en som er høyt utdannet, og, ikke sant? Da blir det sånn, ei, hva er det her for noe? Okay. Jeg synes at gutter med så shouta til dere da, at de har mye større respekt for minoritetsgutter, liksom. De har mer respekt, ok. For kvinner som er sterke, de ser på det som en styrke, da. Yeah. Det er min opplevelse. Ja, yeah. ja. Yeah. Så det var det jeg trodde. Ja, det var det jeg initially trodde. Men det fordi de har sett det i sine egne mødre. Men er det ikke liksom individbasert? Det er veldig individbasert. Det er det. Vi kan bare snakke om dine egne. Vi kan ikke generalisere. Du er jo ikke representantet for alle 100,000 kvinner i jordbruket. Og disse kategoriene, for jeg tror det er norske, etniske norske menn som synes det er dritkult og hauser det veldig opp. Ikke sant? Så jeg tror faktisk det er litt sånn at det handler mer om sånn kjønnsrollene. Yeah, yeah. Noen menn er sånn. Ja, yeah. Jeg tror de mennene det går mer på hvem de er som individer enn nødvendigvis hvilken kultur de tilhører, for det er jo variasjoner innenfor det også. Absolutt, absolutt. Talk to the mic, so rock with the eyes. Men det gjelder på å forstå de mennene, fordi du vet, for å endre noen så må du forstå de. Jeg forstår de ikke, at de tenker sånn. Så jeg vet ikke, når jeg skal prate inn til en sånn person, så føler jeg bare prater til deg. Ikke med deg, for jeg prøver faktisk å endre synspunktet ditt, men jeg kan ikke forstå det. Men grunnen til at de er sånn, er jo bare, og som ofte så er det at de har oppdratt sånn, at foreldrene deres har oppdratt dem med de verdiene, så de klarer ikke å bare, det er ikke bare å riste det av når du blir voksen. Men spør du, hvordan, hvordan man endrer menneskers holdninger til noe, eller hvordan, om man skjønner deres hvorfor de kommer, hvor de kommer fra? Fordi jeg kan ikke sitte og prate med en sånn person, fordi jeg forstår ikke han. Nei. Jeg vet ikke om det er opp til deg å endre det. Nei, men men det må jo ikke opp til meg, men hvis vi som helst som et samfunn skal endre på dette her, så må vi forstå. Jeg er som person i hvert fall. Vi faktisk snakker om det er individer. Det var det jeg mente, jeg vet ikke om det er opp til oss å endre det. Eneste vi kan gjøre, som Tobias har snakket om før, når det gjelder det der med å objektifisere kvinner og sånn, at vi må bare holde hverandre ansvarlig. Vi menn må holde hverandre ansvarlig. Ja. Hva mer kan vi gjøre? Vi må sjekke hverandre på ting. Ja, men det jeg også tenker er en ting, det er at jeg merker også at mange gutter med utlandsbakgrunn ikke dater utlandske jenter. I could never be me, Walla. You sure about that? Jeg vet ikke helt, altså. Har dere datet? Utlandske jenter? Ja, på tvers. Skal jeg fortelle deg en ting, Nestre? Jeg har bare datet utlandske jenter. Skal jeg fortelle deg en ting? Ja. Frem til jeg var... Men det er det jeg skulle si om det er broren din. Det er det jeg skulle si. Meg og broren min, jeg har Mano eller Ivo, eller Omid? Omid! Ja, bare med oss. At dere var fremoverlente på det i sin tid. Fordi at da jeg var yngre, så var det ofte at disse utlandske guttene bare, nei, wifey, mabe, vi skal bare liksom henge med... Men vet du hvorfor jeg tror de gjør det der? Ja. Fordi det er alt for close to home. At hvis de gjør det, så vet jeg at det her kan virkelig bli... noe veldig fort. Det her vil jeg holde meg unna, for jeg vil være uansvarlig, jeg vil løpe rundt, jeg vil chilleren. Hvis jeg går og henter en vakre dame her, så er det fort gjort at ok, nå må jeg introdusere til mamma snart, og da eskalater det i ekspressfart. Og de vet det, ikke sant? Så de unngår det. Jeg tror det kommer fra det, og det faktum at de i den alderen, kanskje, og sikkert på det tidspunktet i livet, har fortsatt mange sånne mannsjovinistiske trekk, som gjør at de heller vil, hvis jeg skal være ekkel mann nå, jeg vil være det med damer som ikke ligner på oss. Exactly, det var poenget mitt. Det var poenget mitt. Jeg har bare datet, alle jentene jeg har datet seriøst, det er fra Midtøsten. Ja, ja, det er fra våre tilfor. Og alle jeg datet er nærmere der du er fra. Ja, jeg datet Tristan Lindt på han, og Tristan Lindt på meg, holdt jeg på å si, bare minus skjegget. Men da Step vi var unge, så datet du og Omid liksom... Mye lightskins. Ja, også, eller ikke norske folk. Og det var ikke sånn for oss, fordi... Men det var jo det jeg nettopp sa. Ja, det er det jeg mener. Det er det jeg mener, at dere var fremoverlente på det. Ja, ok. Men det var
Men er det frem, å være fremoverlent? Ja, men i huden så er det det liksom. Er det å være fremoverlent? Nei, det er å være de andre tilbakestående. Jeg tror jeg kan ta med det her. Ja. Men altså på Furuset, ja. Alle de pakistanerne, de var bare med norske damer. Ja, det er så sant. Liksom, du, det er sant. Pakistanere er... Nei, bro, de var ikke det. De var ikke det. Kan vi bruke det? Hvis ikke det er små videre. Vi kan ikke bruke det, gutta. Vi kan ikke bruke det. Poenget mitt er bare... Poenget mitt, det jeg prøver å si er at jeg føler også at i den senere tiden så har liksom kvinner med utenlandsk bakgrunn fått litt plass og blitt sett på som attraktive. Men før, ikke sant? Før så var det ikke sånn. Det vet jeg ikke. Det er sånn, vi var mødrene og søstrene til folk, og de sammenlignet oss med sine ikke tiltrekkende mødre som sto hjemme og lagde mat hele tiden. Og det var ikke så kult. Men er det, ok. Jeg tror bare, det, tilbake til det jeg sa i stad, det er ikke det at man ikke så på dere som tiltrekkende. Det kan, jeg skjønner at det oppfattes sånn, fordi de vil jo ikke være med dere. Obviously. Men jeg mener, jeg og Tobias har gått mye frem og tilbake bak det her, at det alltid ligger noe dypere bak ting. Jeg sier vi har diskutert det. At, fordi jeg husker at for min egen del, og for alle de jeg har vokst opp med, så handlet det om det, at dette er for close to home. Hvis jeg oppsøker dette, dette er en vakker dame, det her, jeg vil ikke ha en kone akkurat nå. Men jeg tror det... Skjønner du hva jeg sier? Jeg tror det kommer litt fra... Også, ja. Jeg ble liksom... Vi setter dere der på en pedestal. Det der kunne vært kona mi. Men ikke nå. Jeg er 23. Ja. Og nei, det kommer litt fra en annen. Skjønner du? Jeg tror det er begge deler. Jeg tror det er både liksom... Det, og så tror jeg samfunnet sånn for øvrig har ikke tatt opp... kvinner med minoritetsbakgrunn. Nå begynner man å gjøre det med hovedroller som er kvinner som har litt farge og snakker litt annerledes og sånn. Og hun der fra Snapchat. Det du sa om å være eksotisk. Olea? Ja, ikke sant? Hvem er heiteren henne? Ja. Hun er kurdi. Ja, hun er kjempepen. Jeg ser hva du mener. Det er det jeg mener. Du må klippe det her, skutt. Det er bare inkriminert. Valla, vi klipper ikke noen ting. Livsfarlig. Ja. Men jeg bare mener at man har ikke gitt sånne plattformer til utenlandske damer. Det er veldig godt poeng. For nå blir det plutselig mer sexy. Det blir mer sexy. Vi har vært liksom vaskere. Liksom, veldig godt poeng. Statusen vår i samfunnet har vært liksom vaskere helt nederst i samfunnet og ikke aktuelle. Men ser du, det her kommer tilbake til det jeg sa i stad. Ja. At mennesker som deg og som hun, hva er det hun heter for noe? Hun heter Lea. Elvin Ahmed, er det det hun heter? Ja, det er det hun heter. Mennesker som hun, som jobber i kreative bransjer, som i filmbransjen, og mennesker som deg, må fortsette å gjøre disse tingene. Ikke for at så vi mennesker synes det er sexy, men for å bare putte dere selv i et nytt lys og en bedre posisjon, og ikke bli satt i en boss. Så når dere snakket med meg om dette, ja, hva tenker menn om deg? For det er veldig interessant. Ikke sant? Men det betyr litt mindre nå. Det er det som... Det er kult. Jeg liker det. Jeg liker den innstillingen. Det er kanskje derfor jeg ikke har reflektert. Ja, ikke bare faktisk... Alle trenger kjærlighet, og jeg trenger kjærlighet og sånt også. Ja. Så det er ikke det jeg mener, men jeg mener sånn at... det er viktig at hva jeg tenker om meg selv. Of course. Det er viktigst uten. Ikke sant? Og det er viktig at jeg er en bra person. 100%. Det er det viktigste, at jeg er en bra person med folk, at jeg kommer overens med folk. Og så kan ikke jeg bli definert, eller liksom, de kan jo ikke velge veien for hvordan jeg skal tre meg. Jeg må jo bare være meg selv. Og hvis jeg gjør noe feil, og hvis jeg har dårlig adferd og bad energy og liksom dårlig attitude, så må jeg selvfølgelig endre på det. Men hvis jeg har en god energi og jeg tror på meg selv, så må jeg bare fortsette med det. Du har helt rett i det med, med representasjonen og sånn, at beauty standards generelt sett har vært veldig, det er jo europeisk fiksert med blondt hår og langt, ikke krøller og alle sånne ting. For meg, litt den greia du snakket om, det med kone og sånn, det kan sikkert være det også. For meg, det var litt at jeg føler jeg liksom kjenner, jeg synes det er mer interessant med andre kulturer enn de jeg selv kommer fra. Fordi jeg føler jeg kan nok den norske kulturen og den europeiske kulturen. Så for meg, det er mer interessant med jenter som har en annen kultur, om det er Latinamerika, eller om det er Midtøsten, eller whatever. Vi er mer opptatt av nye inntrykk. Ja, det er interessant. Bare, nye opplevelser, sånn, liksom, nye inntrykk. Fordi jeg har alltid vært kreativ, jeg har alltid oppsøkt ting, så jeg vil liksom, ok, hva skjer her? Hva er det her for noe? Hva er det her for noe? Mitt eget kjenner jeg til allerede. Og hva man er eksponert til, liksom, på ungdomsskolen. Du, vi gikk jo på samme skole, antar jeg, du gikk på Haugen. Jeg vokste bare opp med iraner, liksom. Så det har formet smaken min i hele tiden mye, uten tvil. Jeg kan en setning på... Er det Tigrinia det heter? Ja. Kan du Tigrinia? Uff, jeg og Aman kan cirka like mye, tror jeg. Jonny kan litt. Hva er det du kan si?
Dere kan det ikke? Han snakker blind, bror. Vi har 9 språker. Han er blant minoriteter. Hva? Bilen, ok. Ok. Så du snakker tigrine, er det det du prøver å skryte på deg? En setning. Jo, du kan en setning, for jeg kan ingenting her, bror. Chatline. Chatline? Jeg kan en chatline. Nesse her, sjokorina er her. Sjokorina, det betyr søt, det vet jeg. Hva betyr det? Du er søt. Å, ja. Du er søt. Det er den Jonny pleier å kaste ut på eritreiske bryllup. Ja, det er sjokor. Ja, det er gutt, okay, det er sjokor. Nesse her, sjokor er her. Ja. Jeg vet ikke, jeg kan. Ikke en setting, men sjokorina. Kurderen lærer Tobias eritreiske. Og så kan jeg keme i også litt andre greier. Men jeg kan kurde. Shawakum. Shawakum. Er det ikke det? Shawakum. Shawakum. Båtbumrum. Båtbumrum. Jeg har lært en venninne av meg, Sandy. Ja, ok. Jeg synes det er Tiffany. Ja. Oh, ja. Det er hun som ikke lot meg spille basket. Drittsekk. Hun lot deg ikke spille basket? Ja. Hun bare, du er for dårlig. Det går ikke. Det er bra hun holdt det real med det da. Ja. Men hva mener du? Du sier du er fra forskjellige kulturer. Eller du har noen kulturer du kjenner til. Hva er din kultur? Som du, liksom, fordi hva mener du da? Det du snakker med dating, at du oppsøker nye kulturer. Ja, at du eksponeres for nye kulturer, og du har din kultur. Hvilke kulturer du oppsøker, Jamshid? Nei, jeg mener hva er din... Ja, det vet vi da. Vi alle vet det. Liksom, jeg har sett eksene til Jamshid der. Ja, og bildet her. Og hun ene var... Altså, den ene begynner å bli skikkelig rød. Men hun ene i back in the... Hun var kjempepen. Hva er det? Ja. Jeg synes alle av de har vært pene. Jeg føler jeg har hatt en bra run. Ja, du har hatt en god run. Come on, ja. Virkelig. Du hadde draget. Men jeg vet hvem du refererer til. Du refererer til hun som ligner på Sanaa Lathan. På hvem? På Sanaa Lathan. Jeg må søke. Fra Love and Basketball. Ja, helt sikkert. Er det derfor du valgte henne? Fordi hun ligner på henne? Nei, fordi hun lignet på Khalees. Ja, det var håret. Det var derfor. Hvor ville du med alt det her, kompis? Spørsmålet mitt er, hvilken kultur har du? Du sier at du vil liksom, eksponeres for nye kulturer. Ja, hva er din kultur? Hva mener du? Min kultur er jo samme som din. Ja, men har vi samme kultur? BG Kurdistan? Ja, BG. Men jeg synes den er veldig sånn... Men du skjønner hva jeg mener. Foreldre, det er sikkert 100 ting jeg kan relatere til med foreldre dine og foreldre mine. Ja. Du vet, kurdere har jo en sterk kultur. Men er det fordi dere har forskjellige språk? Er du sorani, eller hva er det du snakker? Jeg er sorani. Ja, men du skjønner poenget mitt. Du skjønner poenget mitt at din experience er nok ikke så langt unna min. Jeg føler meg ikke... Liksom, jeg føler meg... Grunnen til at jeg spør... Vent da, kan du sjekke gainen din nå? Ja. I mikrofonen. Fordi jeg gjør sånn her. Sorry. Ja. Du føler at... Jeg føler at... jeg føler meg mer som third culture kid. En kurder. Altså, jeg føler meg kurder. Ja. Obviously. Ikke sant? Of course. Ja. Og jeg er mer eksponert for amerikansk kultur, og er mer amerikanisert enn det jeg er for kurdisk kultur. 100%. Langt mer. Fordi det var hele livet mitt. Det var hele hverdagen min som ung. Det var liksom hele livet mitt. Så mer er det faktisk. Så snakk om liksom third culture, det er damn near, ja, det er kanskje mer enn 3 til og med. Ja, jeg bare tenker sånn som, jeg tror jeg er mer til felles med dere som er fra samme sted som meg, enn en person i Kjørdal, liksom, en kurde fra. Ja, 100%. Obviously, men det trodde jeg var obvious. Ja, det er helt enig. Det har vi snakket om før. Ja. Uten tvil. Of course. Så når jeg mener liksom andre kulturer, så er det blir kanskje ikke så annerledes allikevel, fordi alle de jeg ble i et forhold med eller whatever, var vokst opp i urbane miljøer. Det blir de særpregene, dere har mye til felles, men dere har litt andre særpregene. Så vi connecta der, at det var der man fant en connection, for det er sånn, du har også opplevd det, ja, du er oppvokst på Tøyen, jeg er oppvokst på Furuset, det er mange likheter, og så videre. Så. Det var med deg, det tror man kurdiske gutter, vi snakker om at vi driver og switcher litt. Jeg datet en. En kurdisk gutt? Jeg var 19. Det holdt, det var nok. Nei, det var ikke nok. Jeg skulle gjerne date. Så hvem er det du har data? Hvor kommer de fra? Hele verden. FN. Hele FN-kommisjonen. Ja, jeg tror vi er good, ass. Mm. Dette var en jævlig kul samtale. Tusen takk for at du kom. Takk for at jeg fikk komme. Jeg var litt nervøs. Vi gleder oss til å sjekke ut begge bibliotekene. Lindeberg. Eller hvor er det den ligger? Første på Linderud. Den demo Linderud ligger ved Kiwi undertasjen. Det er på senteret. På Linderud senter. Ja, det er ny. Linderud senter. Ny butikk. Ja, Linderud senter ved inngangen der.
Og så Deichman Romsås åpner sikkert om cirka 2-3 uker. Og det ligger på samme sted som før. Ja, men der har vi satsa, storsatsa på kunst. Okay. Vi har valgt 2 etiopiske kunstnere til å utsmykke det. Gutta, 1, 2, 3. Nei. Nei. Ta den shouten deres. Jonny, du er med. Fuck dere. Jules. Nei, men det dritkult. Close enough. Dere grusomme drit. Det dritkult, og lykke til med alt takk. Videre, Nestren. Tusen takk for at du kom. Liten kjære til Haugen igjen. Haugen! Kjære til Haugen. Til Groruddalen. Kjære til hele Furuset, Haugenstua, Haugen, doing big things. Tusen takk for at du kom. Takk, takk. Dette var en ny episode. Subscribe til oss på YouTube. AJ Area. Abonner til oss på, i podcast-appen. Trykk abonner. Ok? Her fjernkontrollen, Jules. Skru av TV-en. Tusen takk for at du kom. Shoutout til alle som støtter oss. Legg inn en kommentar og trykk like på videoen, please. Det hjelper algoritmen vår. Like, comment and subscribe. Følg oss på TikTok. Følg oss på TikTok.